Hei, sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. I dag så vil jeg reagere på den nye traileren som har kommet ut. Det kommer en ny pakke ganske så snart som heter The Sims 4 Kjendisfaktor. I dag så skal vi se på traileren der sammen. Åh, herregud. Dette var utrolig kult. Det er utrolig mye artig de kan gjøre. Det var mye som var uventet på meg. For eksempel de der TV-reklamene og filmsett og alt sånt. Det var utrolig kult. Det hadde jeg aldri i livet ventet. Jeg så også noen kjendiser inne der. For eksempel jeg vet aldri hvordan du skal uttale navnet hennes. Delegracy. Og James Turner. Så vi blant annet henne der. Det var utrolig mye som skjedde der, så jeg visste egentlig ikke helt hva jeg skulle se på. Men som vanlig så ser vi på den videoen her en gang til i en litt lavere hastighet, for det er alltid mye som skjer på de her. Det første som jeg nå ser her egentlig, det er jo at vi ser en sånn der billboard-lignende greie, og litt sånn der, hvordan skal jeg kalle det, litt sånn Hollywood-stil over den nye byen her. Digger det så utrolig. Jeg skal ikke se på quality, men jeg skal se på speeden, og vi skal da gå ned til 0,5. Sånn der stjerne-greier, kult. Jeg vet ikke hva det heter. Der! Åh, hvis vi bare kan gå bitt litt tilbake. Åh, litt til. Der ser vi jo da Delegracy. Jeg vet ikke om ansiktet mitt kommer over der, men hun er i hvert fall der. Og så ser vi da James Turner. Jeg ser mye nye klær, mye nytt av hår. Det liker jeg egentlig veldig godt. Det jeg ser her liker jeg egentlig veldig godt. Paparazzer, jeg vet ikke om det er noe vi kan bli, eller om det er noe som har vært sånn NPC. Kan skrive autografer, utrolig kult. Håret der digger jeg faktisk også. Jeg tolker det som skjedde her nå, at det er på en måte en sånn flashback på hvordan hun her, som vi følger i videoen, har blitt kjendis. For her har hun plutselig helt nytt hår, og vi ser at det er samme simmen. Så det er i hvert fall sånn jeg tolker det, at vi da får se tilbakeblikk på hvordan hun her ble kjent. Jakka der, digger den, elsker den. Jakka til han bak her, den var utrolig kul. Det ser ut. Er det her noe nytt? Det er jeg litt usikker på. Men jeg tror ikke at vi har denne spillet fra før. Litt usikker. Håret til bak her, digger den. Den her, den digger jeg. Og så var det kult med det kostymet her, og egentlig alle de forskjellige kostymene her. Her ser vi litt bedre det der håret som jeg snakket om i stad. Men jeg synes den der karakteren der var utrolig kul. Og her også så er det masse forskjellige karakterer. Filmsett. Skikkelig stilig. At de kan få på seg kostymer, få sminkehjelp. Altså, det er så utrolig kult. Og den lampa bak der var stilig. Og sofaen bak der også. Den digger jeg.
Lampa der kommer nok til å bli en favoritt av hos meg. Den gleder meg til å se litt nærmere på. Bordet bak her også var utrolig kult. Jeg liker så godt den stilen de begynner å komme med i spillet nå. At de kan gjøre sånne forskjellige triks og sånn, det også er veldig artig. Det ser ut som barn også kan bli kjendiser. Åh. Ja, det, altså sånn seriøst, det der baki der, det der er meg innvendig akkurat nå. Og så at det kan gjøre sånn der, det så stilig. Pakka kommer ut 16. november. Jeg gleder meg egentlig veldig til det. Eneste som er ulempen med den pakka her, er at den er veldig dyr. Som jeg da ser her, så koster den 399 kroner. Det er egentlig veldig mye penger. Jeg må, for min del, så må nok jeg se litt mer hva som kommer med den. Fordi jeg synes kanskje at den ble litt veldig dyr. Men som regel så pleier det Sims-teamet å forsvare prisen. Så det håper jeg. Og jeg regner faktisk med at de forsvarer prisen i det her. At vi får en veldig stor pakke. En ny oppdatering av Origin igjen. Det skjer hele tiden. Men... Nei, jeg vet egentlig ikke helt. Jeg synes kanskje at 39 kroner er litt veldig dyrt med tanke på at det er dyrere enn grunnpakka. Men kan vi se her litt mer sånn bilder og hva som kommer? Og så som vi ser her så kan de jo skrive autografer. Det synes jeg er en utrolig kul ting de har lagt med. Den toppen der er ny. Den var kul. Den her også. Håret! Oh my god, den var kul. Og så håret der alene var nesten verdt 39 kroner. Nei, men altså, jeg synes det er utrolig mye kule nye ting de kommer med her. Og de har jo kommet også med en ny by. Her, den her ser jeg at er ny. Hele byen her er ny. Den blir litt sånn lignende som i Juno, som vi har fra før av. Så det er egentlig litt greit at vi får en ny by sånn sett, som vi da får litt mer sånn kulturelle ting. Skal vi se om vi finner noe mer nytt her. Sofaen som de sitter i og bordet der er nytt. Taket der er ikke nytt, men jeg fikk litt ideer når jeg så den faktisk. Veldig mye basespill her, ser jeg. Her er jo egentlig absolutt alt nytt. Altså, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne engang. Det bildet her, digger det. Kjolen her, det kommer til å bli en ny favoritt. Den her, den var utrolig kul. Håret var liksom spesielt, men jeg likte det faktisk. Og så ser du som vi får sånn der monocle, vet du? Sånn der, jeg vet ikke helt hva det heter, men sånn der, en sånn brilleting, vet du? Kjolen her også var utrolig kul. Dressen var fet. Den var utrolig kul. Det her har de vel gjort for før, men han bartenderen har på seg noen nye klær. Ja, egentlig absolutt alt i det bildet her er nytt, så jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Skoene der ser jeg ikke er nye. De er basespillet. Men det bildet der, det gleder meg til å se nærmere på. Den synes jeg var kul. Det var egentlig ikke så veldig mye nytt av bilder her enda. Men skal vi se hva som står her. Strekk deg mot stjerne. Bli stjerne som skuespiller eller influencer og navigere mellom utfordringer ved å være rik og berømt. Det kan bli litt spennende, fordi i The Sims 3 så hadde vi noe lignende. Det var veldig irriterende for å si det sånn, så jeg pleide som regel til slutt å skru av den kjendisdelen, fordi altså, det var så mye rykter hele tiden. Så jeg er veldig spent på hvordan de har løst det. Prøvespill for viktige roller som kan bygge opp karrieren.
Prøv nye kostymer, kjøp et mye gods, og dra rundt I Del Sol Valley med stil. Du har fans! Simmene som skapt for et liv I rampelyset. Så ikke vær redd for å demonstrere den glamorøse kjendislivsstilen deres. Bli berømt, legg ut på en glamorøs reise, og ta deg av utfordringene som følger med å være populær kulturikon. Lev kjendislivet, prøvespill for reklamefilmer. Oi! Ja, altså, jeg visste jo det, men jeg trodde kanskje at det var litt mer sånn... Nei, jeg vet ikke helt hva jeg øya for der. Fordi vi har jo sett det hele traileren også... Don't mind me, I speak only random. Jeg vet ikke helt hva jeg babler om nå en gang. Men, eller få en stor rolle I den nye storfilmen. Utrolig kult. Bli byens superkjendis. Bli simmen I alle I byen snakker om. Lev et liv I luksus I Pinnacles. Ok. Det flere nye steder? Og sikre deg en plass på kjendisfortauet. Det altså noe man kan få etter hvert? Det litt sånn kult. Skaff deg en overdådig livsstil. Kle deg alt fra ekstravagante kostymer til moderne gateklær, mens du spankulerer bortover Starlight Boulevard. Jeg tror kanskje at det en by, og så det forskjellige bydeler som vi har fått vite navnet på her nå. Så det gleder jeg meg egentlig veldig til å lese litt, eller se litt mer om. Skal vi se om vi kan finne noe mer spennende innhold her? Jeg tror kanskje ikke at vi får sett enda hva som kommer, men vi kan gå inn på The Sims sin side. Så går vi da inn på PC, og så butikk. Vi får altså ikke sett noe særlig enda hva som kommer, men da må vi nesten bare vente til 16. november. Jeg gleder meg veldig I hvert fall. Jeg legger til link til traileren under her, hvis du også vil se. Så vil jeg bare da få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!